Ja, bare kom ut. Da. Gå denne. Ja, hva er det? Ok, hør her. Det er greit. Du skal få av teipen hvis du ikke snakker. Ok? Herre, herre. Ikke det. Det er ingen gud. Kom an. Vi går. Gå! Etter venstre her. Ja, men det her er bra. Stopp. Stopp. Ja. Sitte ned. Okay. Please, stopp. Du må ikke gjøre det her. Nok folk er død. Jeg bare... Jeg trenger ikke det. Så mye dritt har skjedd. Jeg skal ikke ha flere løse tråder. Hører du det? Hæ? Hører du det? Jeg er ikke den. Nei, hvem er det da, hæ? Hvem er det da? Det er den siste. Siste hvem? Jeg trodde du var den siste. Du var jo underdoggen. Du var den siste. Hæ? På listen av folk jeg gikk etter, er du den som står nederst. Nei. Du tar feil. Det var... Et overhode. Et overhode? Hvilket av de? Hva er det et hierarki som jeg ikke kjenner til her, hæ? Underground... Faen, jeg vet ikke hva jeg skal si lenger. Jeg føler jeg har denne jævla talen den eneste gang jeg står her med en sånn som deg. Hæ? Et skall av en mann som hevder han ikke har gjort ting han har. Nei, jeg tror dette er slutten. Nei, stopp! Hør meg. Jeg vet akkurat hvem du... Akkurat hvem du ender med her. Han er vanskelig å få tak i. Ja, hva heter han? Hva er navnet på? Elias. Elias? Lien. Lien? Vent, er brødrene? Er brødrene Christian og Elias Lien, er de med i businessen? Faen! Ja! Har jeg drept feil, mann? Er det Elias? Ok, gå. Gå den veien, ok? Gå.